Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg er Fremskrittspartiets samferdselspolitiker i Oslo bystyre. Oslo samferdselspolitikk, den har jo de fleste av dere lært dere litt å kjenne nå, ettersom byrådet i Oslo har lagt frem godsak etter godsak. De har lagt frem økte parkeringsavgifter, bilfritt sentrum, 27 000 årlig i bomringen, miljøfartsgrenser, fjerning av parkeringsplasser, tilleggsavgift for lastebiler, Raimonds dieselbil med piggdekk, kutt i kollektivtrafikken og asfaltering, og storsatsning på elsykler til Oslos rikeste. Dette er stort sett lokale utfordringer som Oslo FRP må søke å løse. Men kjære landsmøte, vi trenger også hjelp fra våre nasjonale politikere. Samferdsel i Norge, det går i riktig retning, men ikke i hovedstaden. Bomavgiften skal kanskje øke til 160 kroner per dag, men utfordringen vår, det er at det heller ikke blir bygd eller utbedret mer vei i hovedstaden. Oslo er, noen kanskje rynker litt på nesa, men vi er et nav i Norge. Og hvis trafikken stopper opp hos oss, så rammer det hele landet, spesielt for varene. Oslo skal altså ta inn milliarder fra bilistene, men penger skal ikke engang gå til bedre vei. Vi har en Oslopakke 3 som Arbeiderpartiet, Miljøpartiet De Grønne, Venstre og Høyre styrer, som finansierer all veibygging i Oslo. Og det vi ser som et mulig resultat, det er hull i veien, det er ikke mer utbygging av vei, og vi får ikke tunneller som gir bedre luftkvalitet. Og så får vi i tillegg utallige milliarder i bomavgifter. Så kjære kolleger, vær så snill, vurder seriøst å ta fra dem dette ansvaret. Innfør statlige reguleringer og bygg vei i og rundt Oslo, for det trenger vi i tillegg til kollektivtrafikken. Gi gjerne veiansvaret til Ketil Solvik-Olsen, slik at Oslo er i stand til å vokse og være fremtidsrettet grønt, i stedet for gammeldags innbyggerfientlig og piskende grønt. Takk for oppmerksomheten.